Jeg har med meg en japansk liten søtsak, Nissan GT-R, en 2009-modell. Han er modifisert, men 485 hester i utgangspunktet. Så ja, gjort litt ting med frontflip, litt facelift på kjørtekanter og en litt bedre vinge for å få bedre grep på de norske fartsgrensene. Han er ekstremt stiv og henger som en klegg. Det er jo en god venn av meg, denne apokatten der. Det er jo som regel apokatter som henger på meg hele tiden når jeg kjører trafikken. Jeg har med meg en BMW M2, og en Lamborghini Huracan, og en Mercedes GS63. Brabus. Men den blå, den blå. Ja, den er ikke original, for å si det sånn. Hva sier den da? Den er Stage 2-tunet, både med exhaust og motortuning. Stage 2? Ja, så det er 480 hester i stedet for 370. Jeg har aldri sett noe så kult.